Hei sann. Svein her på Fysisk Film, og nå har Stian mast lenge nok til at jeg skal plukke mine tre fra arkivet. Dette er da filmer jeg har nå sett veldig nylig, og må jo bare beklage at dette her har tatt litt tid, men nå er jeg klar. Og da begynner vi med den første. Her, det er filmer som i utgangspunktet ikke har veldig mye med hverandre å gjøre. Altså, veldig spredt, både kan du si, på årstall og format og sjanger. Ja, to av de er litt sånn like på sjanger da. Men vi starter med McBain. Film fra 1991. Regissert av James Glickenhaus, Christopher Walken, Michael Ironside, Maria Conchita Alonso, og ikke minst Steve James, som vi kjenner fra American Ninja, er med her. En sånn starter med litt sånn Vietnamkrig-greie, og så blir det flyttet, hopper litt i tid, og så blir det flyttet til nåtid, og så er det en sånn, ja, action-sak. Veldig typisk tidlig 90, slutten av 80-tallet, med lang oppbygging, du blir godt kjent med karakterene her, og masse våpen og eksplosjoner. Eksplosjoner som det skal være fra tidlig 90. Storstas å se McBain igjen, og Christopher Walken er jo alltid überkul. Han er vel kanskje, hvis du søker opp på kul på Wikipedia, så skulle det ikke forundre meg om det er Christopher Walken som dukker opp der. Neste film, den har jeg sett på Blu-ray. Fra 101 Films. Det er en film som er i den Black Label-serien deres. The Following. Eller Following. Det er den første filmen til Christopher Nolan. Det er en film fra 1998. Super lavt budsjett. Skrevet, produsert, editet og regissert av Christopher Nolan. Ble vel spilt inn over rundt et års tid. Neo-noir, crime-sak, veldig kul, filmet i sort-hvitt. Og allerede her, kan du si, så ser man liksom varemerkene til Christopher Nolan. Hopper litt i tid. Veldig, veldig kul film, 70 minutter lang. Fantastisk skuespillerprestasjon her av Jeremy Theobald. Så det var den. Veldig fin utgivelse også fra 101 Films, med en bok hvor det står litt stuff og bra med ekstra materiale på den utgivelsen her. Så det var nummer to. Og så nummer tre. Det er en litt eldre sak. Det er Badge 373. Neo-noir crime thriller dette også. Veldig inspirert. Og det samme var også French Connection. Inspirert av The Life and Career of Eddie Egan. Her har han navnet Eddie Ryan. Det er Howard W.K.O.C.H. Koch som har produsent og regi. Og her har vi Robert Duvall i storform. Fantastiske Robert Duvall, altså. Knallbra film. Denne her koste jeg meg veldig, veldig, veldig med. Og det er klart, når man er inspirert av samme greiene som Friends Connection og sånne ting. Så kan dette bli gærent? Det blir good shit. Den er fra Indicator, og Spy nummer 158.
Så det var mine tre fra arkivet som jeg nå har sett i særs nyere tid. Og så kommer flere altså. Ja, dette var en film fra 1973 faktisk, den badge 373 fra 1973. Så det er stas. Ok, snakkes plutselig på. Have it good, enjoy, stay awesome, peace out.